Nå gir jeg meg. Det har blitt litt rann abbor, som du ser. På mark, på bunnmeite. Da blir det litt rann I minkfellene mine da. Så får vi se da om den unge minken. Jeg kommer og tar dette her. Ta litt god lukt og sånn borti der. Nå har fellene hatt tørrfisk I en periode. Og det har bare vært musa som har kommet og tatt. Jeg så også på en av de filmene fra viltkamera at ekorn også har vært der og tatt noe av dette og noe av den åta der. Men jeg synes da at I vinter så tok jeg en mår her oppe. Og etter at jeg tok den, så har det blitt utrolig mye ekorn rundt her. Så jeg skulle ikke forundre meg at det kommer et nytt par med mår opp I det distriktet, eller I det området her I løpet av vinteren. Så da jeg klar, jeg vet du, til å ta den også. Så det blir spennende, men nå det mye ekorn også. Det det. Så nå skal vi da få bli kvitten med den der... Minken, den skal til pers nå. Så dette her, den fangsten her, den blir god mat for minken. Så da det egentlig bare å følge med. Så dette var en bonus I dag. Takk for følge. Hei, hei.